Jeg vokste opp etter Berlinmurens fall i 1989, i en av de mest optimistiske perioder vi kanskje har sett noensinne. Nå ser vi hele den verden krasje foran øynene våre. Denne boken, den handler om ideene fra 1989, men også hva som skjer akkurat nå, hvorfor det skjer, i en av de mest dramatiske periodene vi kan komme til å gjennomleve. Boken får du kjøpt hos Nordli.